Har du noen gang tenkt på hva som forskjellen mellom ordene happy og unhappy? Happy betyr glad, og unhappy betyr trist. Forskjellen på de her to ordene er bare to små bokstaver, nemlig U og N. Unhappy. Un er noe vi kaller for et prefiks. Prefiks betyr å feste eller å sette noe før noe annet. Un er et prefiks som betyr ikke eller det motsatte av. Vi kan også sette inn un foran andre ord. Vi kan si untrue, som betyr ikke sant. Uncertain, ikke sikker. Unwell, ikke i bra form eller ikke frisk. Untidy, ikke ryddig. Vi har også andre prefiks, sånn som re, for eksempel. Re betyr å gjøre noe igjen. Re, eller re da, plus build, det blir rebuild. Også å bygge noe om igjen. Det kan hende at du har laget et korthus eller et hus av klosser en gang, for eksempel, som datt sammen, og så må du sette det opp på nytt. Eller at et hus brann ned, og nå bygger man et nytt hus i stedet for det første. Vi kan også si recycle, og resirkulere. Også at noe fortsetter å bli sirkulert, eller fortsetter å bli brukt. Replay, det betyr å spille om igjen. Reappear, å komme til syne igjen, eller å vises igjen etter å være bort. My cat reappeared after being missing for 2 weeks. Katten min dukket opp igjen etter å ha vært savnet i 2 uker. Un og re er mye brukte prefiks på engelsk. Og andre vanlige prefiks, det er pre, eller pre, som betyr før. Ordet prefiks, eller prefiks, inneholder jo det her prefikset. Og andre ord som begynner på pre er for eksempel preview, som betyr å se på forhånd, eller prevent, som betyr å forhindre, altså å stoppe noe før det skjer. This, det er et annet prefiks som er mye brukt. This betyr å ikke, eller det motsatte av. Disagree betyr uenighet, eller disappear, det betyr å forsvinne. Dislike, det er å mislike, eller å ikke like. Co, det er et prefiks som betyr samarbeid, eller gjøre noe sammen. Cooperate er å samarbeide. Co-pilot betyr å kjøre eller styre sammen. Fly har jo for eksempel en pilot og en co-pilot. Prefikset inter betyr imellom. Ta ordet international for eksempel. Det vil si internasjonalt, altså noe som foregår mellom flere land. FN er for eksempel en internasjonal organisasjon. The UN is an international organization. Nå har du fått hørt om mange vanlige prefiks, sånn som un, re, pre, dis, co og inter. Vi har også noe som heter for suffiks. Og dette er det endelser som vi kan sette på til slutt i ord. Et slikt suffiks er full, som betyr full av. Powerful betyr mektig eller full av kraft. Helpful er hjelpsom. Playful betyr leken. Og dreadful betyr fælt. Suffikset ly, det brukes når vi beskriver måten noe skjer på. Og slike ord de kaller vi forresten adverb. Et eksempel på ord som slutter med ly er badly. I play football badly. Altså, jeg spiller fotball på en dårlig måte. For det gjør jeg. Vi kan også si happily, angrily, magically eller kindly. Glad, sint, magisk eller snilt. Ness er et annet suffiks. Det betyr en måte å være på eller en tilstand. Sånn som ordet illness. Ill betyr syk, og illness betyr sykdom. Da mener vi at man har en tilstand, altså at man er syk. Redness betyr rødhet. Det kan være at man er rød på huden fordi man har brent seg, for eksempel. I have some redness on my skin because I burned myself. Laziness betyr latskap. Slowness er treghet, og cruelness betyr slemhet.
Skjønn, det et suffix som kan gjøre om et verb til et substantiv. Et eksempel act, som betyr å gjøre, eller å handle, eller å spille skuespill. En action, det en handling. Og et annet eksempel, det connect, som blir til connection. Connection, det betyr forbindelse eller tilkobling. Ing, det et suffix som vi bruker hele tiden. Vi setter på ing til slutt i verb for å vise at vi snakker om noe som skjer akkurat nå, eller for å gjøre det om til et substantiv. Litt sånn som skjønn, altså. Ing kan også forandre et ord til å bli et adjektiv. Acting betyr å spille, altså sånn som skuespillere gjør. Ordet skuespiller jo forresten actor på engelsk. Braiding betyr fletting. Sarah is braiding my hair right now. Altså, Sara fletter håret mitt akkurat nå. Eller adjektivet amazing. Vi tar verbet amaze, som betyr å forundre eller å imponere, og ved å sette på ing, så har vi laget et adjektiv. Et annet suffiks som vi bruker hele tiden, det s. Altså, bare bokstaven s. Det betyr at vi har mer enn en på noe, hvis vi snakker om ting, eller vi kan bruke det til slutt i verb for å vise at det he, she eller it som gjør noe. Hvis vi har to katter, så sier vi for eksempel two cats. A cat, two cats. Hvis vi skal si at hun baker, så sier vi she bakes. Og det samme regelen den gjelder hvis vi bytter ut he, she eller it med et navn. For eksempel Pamela works. Sånn. Nå har du fått sitt eksempel på både prefiks og suffiks. Noen ord kan brukes sammen med mange ulike prefiks og suffiks, eller affiks da, som det felles navnet på de her to. Jeg nevnte ordet act, for eksempel. Vi kan si to act, eller react, eller acting, interact, altså handling som skjer mellom mennesker. Action, det betyr handling. Vi kan til og med sette på både prefiks og suffiks samtidig på samme ord. Slik som i ordet reaction, eller reaksjon på norsk. Eller tactless, altså taktløs, det betyr at noen ikke tar hensyn. Eller tactlessness, som betyr taktløshet, altså at det en person som oppfører seg på en hensynsløs måte. Jeg kunne fortsatt å gi deg eksempel herifra og til månen. Det engelske språket nemlig proppfullt av prefiks og suffiks. Og det fantastiske at hvis du lærer deg noen vanlige affiks, altså prefiks og suffiks, på engelsk, så lærer du plutselig massevis av nye ord samtidig. Bare fordi at du klarer å skjønne hva ordet betyr, selv uten å skitte dem før. For du vet jo nemlig at hvis det står «un» først i et ord, så betyr det motsatt.